Jeg heter Anne Kjersti Suda. Og jeg heter Amanda Kukovic. Er du en vinner? Da må du komme og være med på Generation Håndball sin utendørsturnering i Viborg, sammen med 3000 andre unge spillere mellom 10 og 18 år. Turneringen spilles i Viborg mellom 29. juli til 2. august 2014. Come and be a part of Generation Handball Tournament in Viborg. It's 3,000 other young players between 10 and 18 years old. The tournament will be between 29th of July and 2nd August 2014. Vi ses!